Når du velger dette kjøleskapet, får du et klassisk skap med svært effektiv strømforbruk. Med dette kjøleskapet får du også en enkel innredning og god plass til forskjellige oppbevaringsmuligheter. Det er faktisk plass til hele 20 bæreposer med mat, så nå er det ingen unnskyldning for ikke å handle inn for hele uken og spare penger på alle småkjøpene. Den er faktisk Space Plus, som vil si at den har den største innvendige kapasiteten til tross for at de utvendige målene er standard. Du kan oppbevare alle de friske ingrediensene i grønnsaksskuffen. Som en bonus er det lett å arrangere, flytte og åpne skuffen. Når du har vært ute på storhandel, kan det være lurt å slå på hurtignedkjølingen. Den kjøler raskt ned når døren har stått åpen en stund. I tillegg har du alltid god oversikt nedover i alle hyllene, siden skapet er utstyrt med LED-belysning. Med den elektroniske overvåkningen er du i tillegg sikret at temperaturen alltid er helt korrekt. Du kan selvfølgelig flytte rundt på hyllene, så innredningen er tilpasset til dine behov. Har du spørsmål, så sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.